Above Us Only Sky er Nittjas åpningsutstilling som presenterer arbeider av 13 kunstnere og en performancegruppe. I tillegg så har vi valgt å inkludere 110 håndmalte flagg laget av Lillestrøm Kulturskoles elever. Utstillingstitlen er hentet fra John Lennons ikoniske låt Imagine. Og med dette så ønsker vi å reflektere rundt ord som forandring, motstand og bevegelighet. Et monumentalt og fargerikt tryptikon av den anerkjente kunstneren Arne Ekeland slår an tonen i utstillingen. Ekeland var politisk engasjert, og motivkretsen bar preg av samfunnsanalyse, noe også dette verket gjør. Sentralt i maleriet finner vi aktivisten og professoren Angela Davis malt inn som en slags frihetsgudinne. Davis, som i dag er 77 år, har viet et helt liv til å kjempe for et mer inkluderende samfunn, der fellesskapet står i fokus. Og hun var aktiv også på 1970-tallet, da dette verket ble malt. Ekeland bodde for øvrig på Eidsvoll hele sitt liv. Og med dette verket kobler vi sammen det lokale og det globale, samfunnet og enkeltmennesket. På vei inn i salen finner du en video av Lea Cetera, som har iscenesatt en samtale med seg selv. We are given those things, and then throughout life we construct our identities. No one can assign us an identity. An identity is chosen, constructed, lived. Her illustrerer og utfordrer hun samfunnets hang til å kategorisere og avgrense til stereotypier. Installasjonen til Marit Justine Haugen reflekterer omkring tid og forgjengelighet, men også det komplekse knyttet til grenser og nasjonalstater. Daglig fylles trakten på nytt, med lys og mørk sand, og mens den renner ut, blandes den sorte og hvite sanden sakte dag for dag. Og trakten fylles opp igjen hver morgen. I Shilpa Gupta sitt poetiske verk kan vi lese en tekst om forsøket på å splitte himmelen i to. Går vi tett på limbåndet, kan vi lese teksten There is no border here. André Tirani har et mer åpent arbeide bestående av et maleri og en veggskulptur. Fargene glir inn i hverandre og utfyller hele spektret av nyanser. Det grafiske mønstret kan minne om et prisme og peker slik sett mot hvilket filter og fra hvilket ståsted man betrakter verden gjennom. I Steinar Haga Christensens store teppe ser vi to personer, ganske så like, fremstå som kneblede skikkelser. Eller kanskje rekker de tunge? Hvorfor sitter de på hendene? Og hva gjør vi for å vise motstand? Hvilket handlingsrom har vi som enkeltmennesker? I dette verket kan penselstrøkene og malingens saftige tekstur stå i fin kontrast til teppets mer glatte overflate. Også i Tala Madanis animasjonsfilm ligger det maleriske til grunn, og filmen på cirka 5 minutter tematiserer makt og avmakt. Vi ser en gruppe som utøver vold mot et individ, men individet er aldri voldelig tilbake. Derimot prøver personen gjentatte ganger å gå opp rulletrappen. Han gir aldri opp, selv ikke når han er i ferd med å utslette seg selv. Det kraftfulle kan vi også finne i skulpturene til Enrique Oliveira. Her finner vi bark formet til en masse som er i ferd med å trenge seg ut av den lille kommoden eller høyskapet.
De vakre skulpturene og den mer fascinerende sofaen fremstår ladet med historie, der form og materialitet virker sammen. Strukturer, motstandskraft og språk tett knyttet til historien, og når vi reflekterer rundt dette det nærliggende å også se på språkets utvikling og innhold, noe Hanan Ben Ammar tar for seg. I Ben Ammars verk det ulike skjellsord som utforskes. Kunstneren har innhentet banneord på flere språk, for deretter å få dem oversatt til norske dialekter. Men hva skjer når den språklige konteksten forsvinner? I utstillingen kan de skjøre linotrykkene fremstå like sårbare som vi mennesker og ordene tappet for mening. Et annet verk som kan virke sårbart de vakre, hvite, små skulpturene til Gisle Harr, som fremstår både ensomme og ettertenksomme der de plassert rett på gulvet. Setter man seg på huk, kan man oppleve de ulike personlighetene. Hvem de? Hvilke drømmer og historier bærer disse personene på? Drømmer et stikkord som kan knyttes til flaggene som høyt hevet i salen. For dette flagg inspirert av buddhistiske tempelflagg. Hele 110 flagg malt av barn og unge i regi av Lillestrøm Kulturskole. Bak workshopen står kunstnerne Mark Anthony Venneberg og Liv Østerberg, som utfordret de unge til å tematisere liv, drømmer og identitet. De unge stemmene finner vi også igjen i Adelita Husni Bey sitt store fotografi. Og her det kunstinstitusjonene som utforskes. For hva skal institusjonene være, og for hvem? Medvirkning og representasjon ord vi kan knytte til dette arbeidet, som ble produsert i samarbeid med MoMAs ungdomsgruppe under en workshop. Rett under Husni Beys verk, på gulvet, ser vi en tekstplakat og en skulptur laget av Marriken Kramer, med en tekst jeg tror de aller fleste vil kjenne seg igjen i. Kramer viser også et videoverk som bringer minnene tilbake til barndommens krittegning på asfalten. Dikotomier settes opp som motsetninger. Utstillingens siste arbeid henger høyt hevet. Og med ordene «Are we there yet?» av Camila Janan Rashid avslutter vi utstillingen «Above us only sky». Spørsmålet om vi der snart, «Are we there yet?», et utsagn som kan referere til mangt. Svaret vil være ulikt hvem du spør. Og det jo dette som så fint med kunst, for vi alle våre individuelle tolkninger. Og lesninger.